Ja, det pyro, det et voldsomt trøkk her på Aspmyra, hvor spiker og bademannskap og alt som virkelig gjør det de kan for å mobilisere, for også å vise at køppen hjemme I Norge viktig for Bodø-Glimt. Det de blå fargene som har dominert så langt I kvartfinalene med Strømsgodset Viking og Molde som videre. Det har blitt skåret en haug med mål. Det kommer til å bli gult og svart, og så videre fra denne kampen, selv om Lillestrøm I dag stiller I rødt. Men hvem blir det? Glimt eller LSK? Svaret her I løpet av de neste to timene på Aspmyra. Og jeg synes det ganske bra besatt for å være en kvartfinal. Ja, det AC/DC, og det flammer. Dette laget som Geir Bakke kommer med fra Lillestrøm. Og her det bare en endring fra den forrige cuprunden, hvor det ble en enkel 4-0-seier borte mot Nardo. Det Paul-André Helland som må ut. Har fått seg en liten smell på trening I løpet av denne uka, men sitter på benken I dag. Yldren Ibrahimai, han kommer inn på høyre kanten for LSK med nummer 20. Den tidligere vikingspilleren som vant cupen med Viking I 2019, og som kanskje skal møte gamle lagkamerater I løpet av en semifinale eller finale. Her har vi dommertrioen. Kristoffer Hagenes fra Hovding. Han hoveddommer, har med seg Anders Olav Dale fra Nordre Holsnø idrettslag og Christer Solheim Jørgensen fra Bergen Nord. Dette laget til Bodø-Glimt. Kjetil Knudsen, han gjør et par endringer fra startoppstillingen bortimot AZ Alkmaar I Europacupen. Det tre endringer, og det Sigurd Kvile, Gaute Vetti og Anders Konradsen som kommer inn. Men framme så har de Solbakken Espejord og Pellegrino. De to kapteinene Gjermund Aasen for Lillestrøm til venstre og for anledningen Alfons Samstedt for Bodø-Glimt. For kaptein Saltnes, han satt ut av laget, sitter på benken I dag. Og fremme da Amal Pellegrino med nummer 7 på ryggen nå, tidligere Lillestrøm-spilleren som har hatt